I denne filmen skal du som renholdspersonell få tips og råd om hva du skal se etter og hva du bør gjøre om du oppdager veggdyr. Veggdyret kan forflytte seg selv, men spres helst ved hjelp av denne. Vel fremme kan spre seg via møbler og rengjøringsstråler. Det derfor viktig med gode rutiner på renhold og forflytning av gjenstander. Daglig rengjøring burde også omfatte en grundig sjekk etter alle tegn på veggdyr. Først må du se etter blodspor på sengetøyet. Når du har tatt av sengetøyet, må du kontrollere madrassen. Det vi ser etter veggdyrets avføring. Veggdyrets avføring fordøyd blod og ses som mørke flekker. Det du typisk kontrollerer på en madrass sømmer og glidelåser. Etter at man har kontrollert madrassen, det viktig å kontrollere senga. Typiske gjengmestere for veggdyrene i en sånn madrass sprekker og hull i sengerammen. Se etter avføringsflekker her, spesielt i hodeenden. For å hindre at veggdyr gjemmer seg i selve madrassen, kan man montere et slikt veggdyrsikkert madrasstrekk. Dette hindrer veggdyra i å gjemme seg i madrassen. Til slutt kontrollerer du senggavelen og området bak senga. De små veggdyreggene vanskelig å oppdage. Veggdyret bytter skall etter hvert som det vokser. Se etter tomme skall. Disse kan være lettere å finne enn de levende dyrene. Hvis du skulle oppdage tegn til veggdyr, det viktig at du tar dette alvorlig. Ikke fjern noe fra rommet. Gå rett ut og lås døra etter deg. Ikke la noen slippe inn. Ta umiddelbart kontakt med dine overordnede. Din arbeidsplass spesielt utsatt for veggdyr, siden dere har en konstant strøm av gjester. Det ingen som kan stoppe veggdyrene før de ankommer. Ta med deg disse rådene og tipsene inn i din arbeidshverdag, så kan du være med på å minske risikoen for store og omfattende veggdyrangrep.